Når du skal ut og springe en maraton, så er det utrolig viktig å ha rett fottøy. Ha sko som passer til deg. Jeg er veldig glad i Adidas Boost, og koser meg når jeg er ute og springer med deg. Men det er ekstremt viktig at du går innom GV-butikken, ser om du finner noen gode sko, og så får du en kyndig og god veiledning, så kjøper du det som er best for deg.